emne vi ofte er forutinntatt om. Når en kvinne og en mann havner i forliksrådet, er alltid mannen skyldig. Kvinne uten hijab er fri, kvinne med hijab er undertrykt. Når en kvinne gråter, er det alltid ektemannen som er skyldig. Menn som voldtar må straffes. Dersom kvinner voldtar, er det så synd på dem fordi de er så sultne. Det er alltid voksne som gjør dårlige gjerninger. Barn og ungdommer er uskyldige, siden de vet ikke bedre. Dersom en jente eller kvinne skriker om hjelp, er det ikke på grunn av sluhet, men det er nærmeste gutt eller mann sin feil. En muslim er alltid skyldig. En ikke-muslim er alltid uskyldig. Til det motsatte er bevist, og det skjer jo aldri.